Så jeg tenker at kanskje mange av de som kommer, kommer fra land hvor ja, psykisk helse er enda mer stigmatisert enn her, da. Og hvis man da står som helsepersonell i en situasjon hvor man tenker at det eneste som eller mest effektivt vi kan måtte ta tak i for deg med de fysiske plagene du har, går mer på det psykiske, på en måte, så lurer jeg litt på hvordan man kan formidle det på en måte som ikke er nedlatende, eller som er ivaretagende. Det kan jeg fortelle er veldig vanskelig også for, i møte med norske pasienter. Ja. Det å forklare noen at de ryggsmertene der, det er egentlig stresset ditt. Altså, så det er kjempeutfordrende. Og i hvert fall hvis du da har en person som ikke klarer å kommunisere godt nok med på grunn av språket, som har en annen kulturell forståelse av hvordan kroppen fungerer. Det er kjempeutfordrende, og det eneste måten å løse det på, i den grad det lar seg løse, er jo å bruke tid på det, og gjenta og fortelle og forklare. Og samtidig også gi inntrykk av at du har undersøkt de andre somatiske tingene godt nok. Altså, du kan ikke bare si at brystsmerten din er panikkangst, så er det en pasient som egentlig har hjerteinfarkt. Så du må gjøre når du skal begynne å forklare. Når jeg skal forklare en pasient at vet du hva, disse plagene dine, det skyldes nok kanskje psykiske ting, så skal jeg ha en veldig god visshet om at jeg har utelukket alle de skumle somatiske tingene. Og det gjelder også i møte med flyktninger. Man kan ikke ta noe lettere på det med dem. Mm. Jeg tror altså, det er to utfordringer i dette. Det ene er jo, og igjen er det behov for spesialkompetanse. Fordi selv om Wasim har rett i at selvfølgelig psykosomatikk finnes i Norge og i tonnevis, så tar det andre ytringsformer når menneskene kommer fra kulturer med andre kroppsbilder, andre forbindelser mellom sjel og legeme og andre guder, ikke sant? Så det, igjen er dette et spørsmål om kyndighet, det er det ene. Det andre, tilbake til det, da ville vel delmakt være ærlig. Fordi hvis du får til det, så skaper du det gudestoffet som heter tillit. Og hvis det er liksom den grunnmuren er på plass, så tror jeg det blir mye greier å komme inn i disse gåtene sammen. Det, akkurat det siste punktet tror jeg nesten ikke kan få understreket nok, fordi mange... En ting er ulike kulturer og tradisjoner hva helse angår, men altså det som kanskje er det verste er jo den ukulturen de har levd med i form av krig og trusler. Og hvis et menneske for eksempel har vært utsatt for voldsomme avhør, for til og med tortur av personer som utgir seg for å være helsepersonell, eller helsepersonell bidrar på et eller annet vis, vi vet at dette forekommer rundt omkring, så er det jo klart at tilliten til den helsepersonen du møter, du vet, det er ikke så lett å se forskjell på oss, altså hvilken del er vi? Er vi politi? Er vi helsepersonell? Skal vi drive nye avhør? Er det så sikkert at vi har noen slags taushetsplikt? Går ikke denne informasjonen direkte tilbake til Iran, Syria, eller hvor det måtte være? Og dette tar tid, og jeg synes jo vi så den gangen vi hadde et psykosocialt senter for flyktninger som jobbet med disse tingene, der kunne man faktisk bruke tid til å ta imot folk. Og med en gang på en måte, hva skal jeg si, avtalen var etablert om samarbeid, så kunne arbeidet fortsette. Men hvis man ikke gir de timene, hvis man ikke tillater seg å bruke den tiden til å etablere en relasjon og en trygghet, ja, da vil folk falle av. Så når jeg hører at, å nei, folk er ikke motivert, eller de møter ikke opp til timen, så tenker jeg, nei, men det kan jo faktisk være at her er ikke grunnlaget godt nok, og det tar tid. Det nytter ikke å si behandlingen her er 4 timer, og 4 timer trengs for å komme dit, så kan vi begynne. Og da tror jeg forskjellene mellom å jobbe med flyktninger og jobbe med andre i dette landet er mye mindre, men begynnelsen er utrolig viktig. Og så er det et spørsmål til da, hvis vi skal gå litt videre, som jeg lurer. Jeg lurer litt på hva dere tenker om hva brakkesjuka er. Jeg lurer også litt på hva det gjør med folk som jobber på mottak å bruke det begrepet. Og tenke at hvis noen stenger seg inn på rom eller ja,
har det litt dårlig, så det brakkesjuka som har tatt dem. Jeg har brakkesjuka ofte. Når jeg jobber vakt på sykehuset, vi 25 timers vakter. Rikshospitalet ganske stort, det lyst og luftig. Men når du har vært 25 timer inne i Rikshospitalet, så føler jeg ganske lei. Du kvalm, irritert, sliten. Og jeg tenker at det at jeg kjenner på det etter bare 25 timer i et så flott bygg som på Rikshospitalet, hvordan har da et barn som må være inne i disse asylmottakene, eller en virksomhetsperson, ikke bare 25 timer, men døgn etter døgn etter døgn. Og det å bli isolert på den måten her, og bare det å ikke kunne ha muligheten til å forlate et sted, og for meg så det veldig greit, etter 25 timer så stikker jeg, og så har jeg et helt døgn fri, jeg trenger ikke å lukte på sykehuset, se på sykehuset, men det å måtte bare de tvunget til å være der dag etter dag etter dag etter dag, det, og ikke bare dag, det, de bor jo der sikkert i månedsvis, det må være helt forferdelig, og det tror jeg vi skal tenke på når man møter disse menneskene her, at det ikke lett å være på. Nå vet jeg at det kommer en NRK-serie med Helene Sandvik, hvor hun bor på ulike institusjoner, og hun bodde 5 dager på et asylmottak, og hun sa jo at hun var, etter å ha vært der, så var hun flau over måten vi behandler disse menneskene som er der på. Og jeg tror det en helt uvirkelig og helt forferdelig virkelighet å være det, spesielt når du kommer fra de forferdelige tingene som du allerede har kommet fra. Så det er noe jeg på en måte har veldig stor respekt for i møte med pasienter som har vært, eller som har brakkesjuka. Jeg tror altså den brakkesjuka, ikke sant, det er jo en mangfoldig tilstand da, og en ting er liksom opplevelsen av klaustrofobi og isolasjon på en måte, men det ble jo forsterket, Wasim, av, og herregud, det kan man kjenne seg igjen i selv, når man har hatt sykehussjuka, hadde jeg nær sagt, for det ligner litt, altså den der opplevelsen av, som du kan ha når du er pasient på ditt sykehus eller andre sykehus i Norge, jeg tror det ligner litt på noe av det asylsøkerne har i mottak, at de tenker, altså faen, er det noen i verden som vet om meg? Mm. Altså, er det en slags rette vedkommende her, eller hva er det? Altså en ekstrem følelse av fremmedgjøring, av å liksom bli trykket litt på delete. Og det var i Morgenbladet i dag, nei, sist på fredag, eller, så var det reportasje fra forskjellige, de intervjuet forskjellige unge asylsøkerne rundt i landet, blant annet Ahmad, som jo kommer med en ufattelig setning, han sier her, hvis jeg får avslag, vil jeg i hvert fall få vite at noen vet om meg. Mm. Sant? Mm. Ja. Jeg tror den følelsen av uvisshet, usikkerhet, at du ikke vet hva som skjer. Bare tenk på den følelsen vi alle har hatt av å bli sittende fast på en flyplass, og ikke vet når neste fly går, hvor irriterende det er, og det er jo ingenting altså, sammenlignet med dette. Følelsen av å ikke vite sikkert, det er jo ja, forferdelig. Selv om vi både er mett og har kreditkort og reiser frivillig. Ja. Mm. Nei, det er veldig interessant å se på. Men jeg synes jo det spørsmålet også sier noe om noe annet. Det sier jo på en måte litt også om de ansattes fortvilelse og ikke over å nå frem. Fordi dette er jo, det er jo de ansatte som beskriver at de som bor på mottaket faktisk trekker seg tilbake og ikke er med. Sånn som vi har sagt litt om, og da tenker jeg, for eksempel rundt omkring i dette landet, nå kommer det mottak kommer opp, og mottak går ned, og det er dessverre liten kontinuitet og lite stabilitet i mottaken, og så legges det ut på anbud, og så er det veldig mye erfaring og kompetanse som blir borte hver eneste gang. Men vi vet jo likevel at de som holder på, som jobber til daglig i mottaken, de vil vel, og de er utrolig flinke og utholdende mennesker, og de prøver å få til noe, og så møter ikke alltid en gruppe som sier, å ja, dette vil vi. Mm-hmm. Sånn? Og så går de jo hjem 16:00, det som jeg også synes er så ille, at man ikke har personale, bortsett fra der hvor det er barn selvfølgelig, eller barn alene, på døgnbasis, som gjør at man nettopp kan sitte litt på kvelden og snakke sammen, altså skape en relasjon som er litt annerledes. Så det er klart, hvis man som ansatt virkelig prøver å få til noe som er artig og meningsfullt og fint, og så treffer de ikke helt, for folk, endelig nå er de her, nå skal de ikke ut og
gjøre andre ting, usikkerhet på hva dette er for noe, så tenker jeg også, hvem er til stede for å støtte de mottaksansatte med veiledning, med undervisning, med konsultasjon? Og jeg vet jo fra de som jobber i mer førstelinjetjenester rundt omkring, de får haugevis av forespørsler fra helsepersonell i mottak og fra ansatte i mottak, og de trenger å bli møtt, for de er jo våre viktigste kanaler inn til de personene som bor på mottaket. Så jeg synes det er en gruppe som vi skal virkelig ta varsom på og styrke, for de gjør en kjempeviktig jobb. Og så skulle jeg ønske at det var mulighet for å ha vakter på døgnbasis, at man ikke måtte ringe til politi eller til en annen form for utrykningstjeneste hvis det skjer et problem. Særlig disse tider med såpass mye trussel og såpass mye usikkerhet, og folk trenger ikke mer usikkerhet. Mm.